Etter en dag med kritiske blikk på språkbruk i politiske styringsdokument, arbeidsliv og næringsliv, er tiden kommet for å vise frem noe av det beste av sakprosa som blir skrevet i vår tid. Den vanligaste av alle språklige forenklinger er å si at språk er et kommunikasjonsmiddel, og at det viktigste er å bli forstått. Selv den enkleste kommunikasjon og den mest vanlige munnlige sakprosa bærer seg i seg noe mer. For dette skal jeg bære frem to sanningsvitne fra en og samme dag, sist onsdag. Hello, sa den ene. My name is Holger Danske, and I've write a master thesis. Han satt i København, og der var klokka langt på dag. Jeg var i New Orleans, og var blitt vekt tidlig av en engelsktalende dansk akademiker som trodde han ringde til Norge. Du kan gjerne snakke dansk, sa jeg, det går fint det. Og det gjorde det. Han var dansk og snakket engelsk trass i den kulturelle nærleiken. Å være i New Orleans og snakke engelsk med en dansk i København kjennes veldig feil. Ut på kvelden gikk jeg til Snug Harbor i Frenchman Street, som kanskje er den beste jazzklubben i New Orleans. Der spilte jeg 13 mann stort orkester, ja, med utsøkt kvalitet, og en kvinne, høy og mørk, sånn like utsøkt, og med en eller annen mann, Jackie. Etterpå sette hun seg ned like framfor meg. Jeg satt og snakket med en New Orleaner om Norway, og da snudde hun seg brått og sa, er det norsk? Hun var dansk, og snakket dansk, og markerte kulturelt nærleik. Å snakke nynorsk med en dansk i New Orleans kjennes veldig rett. Å være turist eller fagmenneske i språket er bare to måter å være språkbrukere på. Språkrådet ønsker å være der språkbrukerne er, altså også i New Orleans. Men hvert år så gir vi våre språkråd både til de mange tusen i deres hverdager og innover til de mange i forvaltningen og til våre politiske overordnede. Å gjøre slike ting kan være håndfaste bidrag til god språkbruk. Men hva som er god språkbruk, det markerer vi først og fremst ved å framheve det beste og heidre deg med språkprisen. Norsk Språkråd delte i årene 1992 til 2003 ut Norsk Språkpris til 10 sakprosa forfattere. Den ble skiftevis delt ut til bokmåls- og nynorskforfattere, først til Lars-Olav Langslett og sist til Frode Grytten. Etter omorganiseringen i 2006 vedtok styret å ta opp igjen tradisjonen og nå med språkprisen. Som en konsekvens av at Norge er et land med en språkdelt norsk kultur og to offisielle riksdekkende norske språk, deler vi årlig ut prisen til både en bokmåls- og en nynorskforfatter. Hver vår lyser vi ut prisen, og det står alle fritt å komme med forslag. Styret gjorde så store tanker om seg selv at det markerte vedtektene at ingen i styret kunne få prisen. En jury oppnemt av styret gjør de vanskelige vurderingene og de vanskelige valene, og styret tek med stor glede den innstillingen til vitende. Juryen har altså siste ordet, og skal finne fram til prisvinnere som står for det vi kaller framifrå bruk av norsk i sakprosa. Kandidatene kan komme fra alle samfunnsområder. Prisen kan gå til en person eller en gruppe, og den kan gives for et enkelt verk eller en større produksjon fra de siste 5 årene. Til nå har denne språkprisen blant annet gått med forfattere som Karin Sveen og Kjartan Fløgstad, Elisabeth Aasen og Jon Helsnes. Lektor og forfatter Ove Eide har vært juryleder også i år. Han har hatt med seg forfatter og kritiker Espen Søby, journalist Tiril Rem og førsteamanuensis Karianne Skovholt. Grundig og samvittsfullt har jeg lese, tenkt og konkludert. Og det har jeg også gjort på ryddig vis. En jurymedlem sa seg ugild ved valet av den ene prisvinneren, og en jurymedlem sa seg ugild i valet av den andre. Av slikt blir det i alle fall gilde prisvinnere. Prisvinnerne får et diplom, høvlig som veggpryd, et grafisk blad av Kjell Lupen som kan få store følger for innregning av enkle forfatterheimer, og det får 50 000 skattefrie kroner. Grunngivningen for juryen tror jeg likevel varer lenger enn pengene. Den korte grunngivningen sier nemlig noe viktig til hva prisvinner om hva språkrådet mener særkjenner deres innsats for å videreutvikle norsk og sakprosa på norsk. I år går språkprisen til to forfattere som alt har gjort mye, men som også har mye ugjort.
Ingen forfatter kan være sikker på om det han eller hun skriver holder mål. Den skapende og språklige uroen er der hele tiden. Å få språkprisen kan kanskje øke prestasjonsangsten, men den kan også gi et glimt av sjelefred for tanken om at den har gjort noe som var rett å gjøre. Det er ikke lett for noen å skrive, sa Grete Riise da hun la fram innstillingen om 2012-normalen for nynorsk. Det er ikke lett for noen å tenke godt og skrive godt heller. Den kunsten oppstår sjelden i ene rom, og blir gjerne skapt langs den lange vegen av begeistring og støtte, motstand og kritikk. Når noen får språkprisen, kan som regel også andre rette ryggen. Begge prisvinnerne våre i år skriver mye, og begge skriver det sakte i den forstand at de taster seg fram til det klokt tenkte og godt skrivne. I dag priser vi deg lykkelig for at de har skrivet seg forbi den journalistikken de begge skriver seg fra. Juryen sier det slik, og jeg leser hele grunngivningen før vinnerne kommer til synet, men jeg tåler å bli avbråten av applaus. Språkprisen 2011 går til to journalister som makter å kombinere varierte og sterke språklige verkemidler med refleksjon og analyse. Tekstene deres er festet i den flyktige avisværa, men det begge skriver står seg også godt i bokform. Begge oppsøker samtidig gjennom tekstene sine, den ene med kvart blikk for det nære og alminnelige, den andre med større rom i de sakene han tek opp. Felles for de to er også kreativ språkbruk og overraskende språklige vendinger som skaper ettertanke hos leseren. Begge vinnerne har vært tydelige stemmer i norsk sakprosa på 2000-tallet. Vinneren av Nynorskprisen la så mange jenter blå blad over mellom 10 og 14 år at hun holdt på å bli blind. Tekstene henne viser at hun har beholdt synet. Med et skarpt blikk for samtidsfenomen og tidsånd kaster hun lys over hverdagsliv og folkelesene og setter nære inn i større sammenhenger. Hun kler seg ofte med en naiv maske, men tekstene henne er langt fra enkle. Hun er subjektiv analytisk, humoristisk overraskende, nyskapende og språklig utagerende. Språkprisen 2011 får fram ifra bruk av nynorske sakprosa går til Agnes Ravatn for bøkenes tilstand i 2009. Og folkelesene i 2010 og for virke henne som spaltist og kommentator i Dag og Tid. Vinneren av bokmålsprisen gjør ikke alltid lett for seg. Dette gjelder både når han skriver seg inn i sporene etter en av klassikerne i norsk sosiologi, og når han leter etter sammenhenger og konfliktlinjer i en av de største norske mediesakene de siste 10 årene. Han kombinerer store kunnskaper med ypperlig evne til å observere, skape oversikt og forme fortellinger i et variert og kreativt språk. I sine større arbeider viser han stor evne til å formidle et omfattende stoff. Vinneren av sakprosaprisen på bokmål har et stort forfatterskap bak seg, med tekster og bøker også på nynorsk. Språkprisen 2011 for fram i forbruk av bokmål i sakprosa går til Morten Astrøksnes. For bøkene «Hva skjer i Nord-Norge» 2006 og «Et mord i Kongo» 2010, og for hans virke som spaltist og kommentator i dagspressen. Morten Astrøksnes, Agnes Ravatn, hjertet til lykke med språkprisen 2011.